Ustabile kjerner sender ut radioaktiv stråling, men det er stor forskjell på hvor mye som blir sendt ut fra forskjellige stoffer. Hvis man har en ustabil kjerne, kan man ikke forutsi når den vil sende ut stråling. Har man derimot større mengder av samme typen kjerner, kan man forutsi omtrent hvor lang tid det vil ta før halvparten av kjernene har reagert radioaktivt. Altså hvor lang tid det tar før halvparten av kjernene er omdannet ved å sende ut partikler eller gammastråling. Vi kan illustrere dette ved at vi har 120 partikler i en boks. Dette kan for eksempel være cesium, som reagerer og blir barium. Vi stopper nå sekvensen, og du kan selv se hvordan atomene reagerer. Det er tilfeldig hvilken kjerne som reagerer når. Du kan også justere halveringstiden. Trykk play for å gå videre. Forskjellige stoffers halveringstid kan variere fra brøkdelen av et sekund til milliarder av år. For å måle hvor radioaktivt et legeme er, bruker man en Geiger-teller. Geiger-telleren registrerer når den blir truffet av en alfa, beta eller gammastråle. Antall utsendte stråler per sekund kalles becquerel, og er den vanligste enheten for aktivitet. Man må huske at en vanlig Geiger-teller ofte kun registrerer aktivitet i én retning. Derfor må man oppjustere aktiviteten for å ta hensyn til at den radioaktive kilden sender stråling i alle retninger. Vi skal se på et eksempel hvor halveringstiden kan være nyttig. Metoden kalles karbondatering, eller C14-metoden, og brukes til å bestemme alderen til organisk materiale. Den vanligste karbonisotopen inneholder 6 protoner og 6 nøytroner, såkalt karbon-12. Men det finnes også en mer sjelden isotop som inneholder 8 nøytroner. Karbon-14. Karbon-14 er radioaktiv og vil ved å sende ut betastråling, det vil si elektroner, gå over til nitrogen. I denne prosessen blir et nøytron omdannet til et proton og et elektron. I atmosfæren vil C14 dannes ved at nitrogenatomer blir truffet av nøytroner som slår løs et proton. Så lenge man lever, vil man gjennom luften og maten få i seg C14. Slik at konsentrasjonen av C14 i forhold til C12 i levende organismer vil være konstant. Når man dør, vil inntaket av C14 stoppe opp, og konsentrasjonen avtar som følge av at C14 sender ut beta-partikler og blir nitrogen. Figuren viser hvordan konsentrasjonen av C14 går ned med tiden. Etter ca. 5730 år er konsentrasjonen halvert. Vi sier da at halveringstiden til karbon-14 er 5730 år. Etter 5730 år til vil konsentrasjonen igjen være halvert. Altså vil konsentrasjonen etter 11460 år være en fjerdedel av utgangspunktet. Hvis vi finner et skjelett hvor strålingsaktiviteten per kubikkcentimeter kun er en fjerdedel av hva den er hos et levende menneske eller dyr, betyr det at stoffet har halvert seg to ganger siden dyret døde. Altså er det 11460 år siden dette dyret døde. I slike tall blir det selvsagt en del usikkerhet, men metoden har vist seg å kunne datere 60 000 år gammelt organisk materiale.